när jag såg på upptaket att streamen så trodde jag den var större än var. Den var kämpestör, så där håller på med. Ja. Ja, men då kikar jag upp en tur då. Ja. Havernexpert Espen Lie Dahl oppsøkte mandag reiret til baron Blå og baronesse Barefoot. Espen tar DNA-prøver av en rekke havernunger på Smøla, og nå turen kommet til ungen vi følger på streambird.no. Havernungen ser ikke ut til å bli skremt av besøket i reiret. Espen har undersøkt ørn tidligere. Flere tusen reirbesøk har det blitt gjennom årene. Nå skal vi få svar på hvilket kjønn ungen har. Og navnekonkurransen er nå i gang på streambird.no. Det er hun har ganske kraftige foter og kraftig nebb. Og kroa her er full av mat, akkurat spist. Her er det litt grågåsvinger og litt rester etter lam. Fiskeben for det meste. Ja, da har du vært oppe i reiret, Espen. Du har fastsatt kjønnet. Ja, det var ikke noe tvil. Ofte er det ganske vanskelig å se, men den her er helt utvilsomt i hodet. Kraftige foter, tarsja, så det som er nederst ledet, og et grovt nebb. Så helt garantert i hodet. Og så fant du det andre egget oppi her. Ja. Det lå nedgrovet i gropa, det lå, ungen lå oppå omtrent, men det var kanskje 10 cm nedi reirgropa, gjemt under gras og andre reirmateriale, det lå egget da. Så det er ubefrukta, så når jeg rester litt på den, så hører jeg at det er litt hullrom inni her, og det begynner å gå i forråtnelse da. Ja, så det er samme som i fjor? Akkurat samme, så og det er ikke sånn, det er ikke uvanlig. Hvert år så finner jeg egg som ikke er befrukta, og som er gravd ned i reiret på denne måten. Begynner det å bli litt sløv vannbaron nå? Kanskje jeg begynner å miste litt av futen da. Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror det er litt tilfellig akkurat det da. Og så er det nok sikkert litt vanligere enn det vi greier på hvis vi har besøkt dem i juni. Fordi at hvis det ligger åpent og eksponert til, så kan de trampe sund selv, eller det kan rulle ut. Eller, så det er ikke alle som er ubefruktet som vi finner heller. Så det er ganske vanlig. Men nå har de fått fram unger hvert eneste år siden de ble kjønnsmoden og slå seg til her. Ja, de er virkelig produktive da. Så selv om det er en unge i år, og var kun en i år, og til våre to ubefrukte egg, så gjør de her jobben sin. Og så er et annet ting jeg vil poeng til da, det er at jeg synes vi har gjort jobben vår da, fordi at de her hekka år på år på år, til tross for at vi streamer herifra, det viser at vi har tatt de hensynene vi må ta. For at vi skal forstyrre mer enn nødvendig. Det er noen av seerne som har bekymret seg litt over baronessa, at hun virker til å holde litt mer enn tidligere. Ja. Nå skal jeg innrømme at jeg har ikke fått mulighet til å følge dem så tett i år som det har gjort tidligere, men jeg synes av sitt tidligere år også at det var litt sånn variert i perioder, så har hun holdt det mer enn andre. Da. Men jeg tror ikke vi skal være så bekymret for det her. Da. Du vet at det her er tøffe liv å leve av, for en havørn som bor ute i havgapet her, kamp med andre ørner, kamp om mat, så ut i elementet hele tiden, hele året, så de tåler en støyt. Da. Og det at hun produserer unger år etter år etter år, og de ungene vokser frem og blir flygedyktige, det er i alle fall det beste tegnet på at hun fungerer bra nok i alle fall. Havørnbestand generelt på Smøla i år, hvordan er hekkesesongen der? Blant de her oversiktene så vil jeg si at det er et sånn medium plussår. Det er et ganske bra år, men ikke noe toppår. Samtidig med at Espen tar prøve av havørnungen, har streambird-teamet forberedt et lynraskt skifte av hovedkamera. Det gamle kameraet er nå moden for utskifting. Vi har funnet tidspunktet for skifting gunstig. Ungen er nå så stor at den klarer seg en stund uten foreldrene. Og de voksne fuglene vil ikke forlate en så stor unge. Nå skal det bli stabile bilder og god lyd. Bare satt den der.